Det som fungerer veldig bra med Vepak-maskiner, det er hastighet og den besparelsen det er på arbeidstakerne. Tidligere så sto vi og håndpakka hver eneste vedskie. Vi kan øke produksjonen betraktelig med Vepak. Helt klart at det i pakking tida forsvinner. Maskinen opereres ved at du fyller et kammer med ved, enten ferdig tørka eller fra vedkløveren. Deretter renses veden for alt av flis og bark som ikke vil pakkes i sekken. Kubbene legges på rekke en etter en og mates inn med 1 sekunds intervaller. Veden slippes så ned enkelt ved at du trykker på en fotpedal og holder fast i sekken. Og i det du slipper pedalen, startes fylling av kammeret igjen. Vepak-maskinen pakker 3-5 ganger raskere enn forhånd. Vi pakker i overgang av 100 sekker i timen når vi snakker om 40 liter sekker. Kundene våre er både små produsenter som pakker noen tusen sekker i året, fram til stor industriell produsenter som pakker 1 million sekker i året og leverer til store supermarkedskjeder. Vi kan med den maskinen utvide tjenestetilbudet vårt ut til kunder. Kundene vil jo merke det på den måten at de får en ensartet vare som har riktig lengde og riktig størrelse. Siden maskinen er koblet til internett, er det ganske lett å følge produksjonsstatistikkene uten å måtte ut og telle hver enkelt sekk. Det sitter en dør i framsiden av pakkekammeret, der du kan åpne, rette på kubber, for å sørge for at alle sekkene har en god fyllingsgrad. Vepak tilbyr en kostnadseffektiv løsning som bidrar til en lettere arbeidshverdag og økt produksjonskapasitet for kundene våre. Jeg er overbevist om at dette kommer til å komme til nytte veldig mange plasser og i veldig mange land.